Snø. Det sjokkerer folk, da. Ser status overalt på Facebook om snø. Oi, snø. Faen, sommerdekk, snø. Ja, ja. Vi bor i Norge. Det april. Siste snøen kommer i april eller mai. Alltid. Så det jo ikke, det egentlig ikke stor overraskelsen. Det helt normalt. Vi bor i Norge, som sagt. Så, men det tydeligvis veldig fascinerende det her at det kommer snø i april i Norge. Det nytt hvert år. Står biler i grøft overalt. Her står begge våre biler. Godt parkert. Begge har vært ute og kjørt. Ingen problem. Kjører etter forholdene. Det går som oftest fint. Adjø.